Ja. God ensemble. Hjertelig velkommen til Prekkfandan 2026 av Fråskapsheter Førja. Prekkfandan som du sutja, hatøyar dæver, fakna öllum tikkun, som i dag får Prekkfanda, og tikkun som i det senaste år har steg prekk fra Fråskapsheter, okkara universitet. Som rektare av Fråskapsheter feknis i at i alt 201 lesande har steg prekk i år. 143 har steg bachelorprekk, 36 har steg masterprekk, og 6 har steg PhD-prekk. Og herframt har 16 steg underprekk til dømes tjanam og utskøydes uppbyggingar. Ikke ødel, de her i dag, og i dag får vi til handa 154 prekk, til tikkun, og til fra Øtlund Dalton og Setren. Som ikke i det, de var til prekkfandan i veter, og anker hever forsfall. Og jeg må bare si, det en favorisjon, jeg synes at tikkun ødel her ved det, og takk til tikkun gjester som eisnig kom og overand. Aller først av skra røva fra Leslie Omboi av Setren, og i år det Magne Moore, dekaner og Dalton for helse- og sykrakterfrøye som ber fram røve. Gjørs vel. Gåan morgon skolares. Enska år skolar som åker känna tan utbildna kommer upprunalia ur griskon skolares og mestur og i grunden ein eller helt upprunalia som ikke arbeid. Og det status sambart med anna Sokrates mestur at personer fralser. For fotnar grikkar som lia i de første steinene under okra ubyggingarskipan, mest til å være lærter å være fralser. Og i tøyatøyerne døven nyttet han fralse ikke sånne tøy og på stedbund i arbeidet, men heldur at sansa, at læra, at hugsa, at samskifta heimspekelige og tega lot og intellektuell og tjatj. Hette kanskje sindri ansøkt til tikra stue som skolares og i fyrjon og i 2026. Etla for tannskol dagen i det, her digger jeg var nåmeding og vitan, for vi just tog endamålet at færa til arbeids. Men det har velst eia og ser, etla hvordan åker tolka til at arbeide. Etla neivare kan det for en hukkbord og greva til okra starv. Tiger har valgt sjålstøvet at lesa just her til greva lyse, så tiger har haft et avvist fralse at velja nega tiger dama, nega tiger brenna fyrir, og nok eisne for å få tigen en starv som kveitjande og innehelder heimspekelian og intellektuellan hugsanarhått. Tui hava diger i det tidsi eit fet og imot større fralse, og diger skolares havas fyrirtrednar og i det i urvuse enn av døvun Sokrates. At vera fralser grunnleggjande for møveleggan for å få et godt liv, og i etter håndene, du ser gamle motivasjonsalafrøyene, her åker tørvs hierarkiet til Abraham Maslow, som ble tukt i jøknen og gjøre vus. Her møveleitje for selvrealisering overste stige, og sambart Maslow, og så gjerne noen øren, det her å kunne gagnøyda okra fyrleikar til fullnar, og frukt velja affär att han ve och drömma affär.
Og det vet man gjør velvære og etnese. Det er tekast vi virksomhet som man tøymer vel, og som kjennes meningsfullt, gjør eisne møvleikene for de kveikjande optimal opplevingen som vi har nevnt der flow, som amerikanske svalafrøyngren vet du, og møvelige navnen Mihaly Csikszentmihalyi var først at løse. Flow avstøye verer en nytt og i læring, og i spille, utrådte tonleie og list. Ta talan om tar tatter som kveitja og mennesker. Tar tatter som gjør at og tøyma, vilja, orska, og at og innan og sjølvun finna styrkjena at endetega det samme omater og omater. Og det er just det som livet egentlig er. En lang tøyerlinja av endetøg. Inntil man veler okkur anna som så eisende gjerst til endetøg. Så tog det områdende at endetøgene er løttar av motivasjon innan noi. Så tiger standa vi ein krossve, skulle de finna digon eit starv, lesa vågjare, skifta starv, etla okkurt fjord. Universitetsutbyggvingen fra de eneste føreska universitetene er tid nå skolares, gjør de møvleikar til større fralse og større rasarum, både personlige og professionelt. De kan få eisne større møvleikar å finne en livslei her forvittne, hobonne og eldhoer og det som bor inne i utdikken drømme. Jeg har glede, åreie, dyrve og eldho og ut i endetegande nøyut for å kunne varveide innere jaunveiene, velværende og etnese. Og akkurat dette har kanskje ångan tog være av større tøtning enn just nå. Nå væren, meningar og råk skifta fra dag til dags, fra klikk til klikk, eller scroll til scroll. Og nå kjenner 141 fullførde og utleggt esterøyske rithøvendren Stefan Zweig, bøkene de velt foran gesteren, eller heimeren og jar, som føreska tøyingen eiter. Zweig holeier romantisk om Europa som vær, og om heimen og jar, og en krutsk og ekstremisme brøtt i alt. Kanskje kunne åker som jeg lutsindre eldre enn tiker, skriva en tydelig bok i det. Tog at heimeren og i jar var utan sosiale miler. Han var utan sniltfoner og vidløyge. Han var utan skipa i falstøynder, kjolt utan fri i London, og utan en Trump og Putin, utanfor føreska bøgere. Omgantøy fyr og i 200.000 år lange søvende tja homo sapiens heva så skjøtar og store brøytingar ver. Heimeren det tann som tiger skulle virka ui, som skolares. Han omskifteliger, skjøtar og kanskje rinker a meta og ivalest meira samansetter og torskilder og avbjående enn fyrr. Hver sitter egentlig i førersetsen og i løyvjøkere kun til en spørst. Det åker sjølve, eller algoritmenar? Hver nettverk styrer, åker innere neurale nettverk, eller åker oftere sosiale nettverk, eller det tallgilde nettverkene, handan okjent knappabord og skutjar. Men det næga som åker og i fyrjon doa vel, så det nettopp det kjøtt omskiftelige. Og en tjå av generalisten, og sambart framtida gransking, så det generalistene og ikke spesialistene som eier framtiden. De som klarer å styre, lese kompasset vel, og seta kausene neft og i omskiftelige tøyen, og ringe vekkere, her søgn ringt, og her vi åkjørst,
de klarer ikke eisende vel og i kompleksiteten. Jeg har tidligere en universitetsutbygging, gjevet de nettopp teir forleggene, er greina kompleksitet. Om de verkfrøyngar, malfrøyngar, løggfrøyngar, lærere eller sjukrarøkta frøyngar, så har de eisende finnes allmennar forleggar, eller livsforleggar, at det er faglige. Og tog råkner vi at dæveren og i morgen tjatikon og utlån åkon i fyrjon er bjerst. Tiger framtøyen, og tiger en parstre av teimen som skulle mynta framtøyer fyrjar, så jeg vet at dere utl i gåen hånd. Så hvis det er nækka som føresk søva hever lært dere utl, det at åker mekna det er avgjørlige i fyrjon. Og i kjolt under og testbilden 4 har åker forfedrar byggt dette landet og byggt et av heimsens beste samfunn. Og tog trykk vi at og i hessen tøyen får åker klara at styra vel. Så til senast får jeg nå å fortelle deg en søve. Det er eisen jeg har gjort i mer enn 1000 år i fyrjen. Fortalt søve. Jeg har en god vimman som jeg har arbeidet sammen med i mange år. Han er en eldre maver i dag, 45 år. Han er i Italia og er oppvaksen i Venedig, tatt på St. Marcos torget. Og en av sommerferie, da han var 6 år gammel, da får familien at mala husene. De voksne, de maler i vettjør og loft, og den lille drongeren, den 6 år gamle, var setter å male en stål. Han var stolt av å slippe røynene nytt, og stolt av å slippe Geramon. Og det gikk vel å begynne vi. Han malet i kjøtt, setri og rygglinje, livet. Men så fann han det av at det var trobult, togjerkrevjande og streve. Jeg malet understålen, innar skyene og beinene, og inne i midten stålarbeids. Så han også sier, jeg leder bare være ved å male her, tror jeg at han ikke ser det likevel. Han ikke vet at det ikke er mal. Han sier så ved papan at han er livet av mala, og papan hikker av stålen og stafester at dronkeren har gjort et øyla flott arbeid, og dronkeren vil være stolter av å være roster. Men så ser papan at det er stø som ikke er mala i under stålen og tar partene som vender inn etter. Og dronkeren sier så, da han vil konfrontere av papan, hvor han ikke får mala atlanstålen, han ikke ser det likevel, han ikke vet av det. Og da sier så papan, men to vet av det. Og min gode italienske vinner sier at det var hans første kjølsinnlitt og i tøyende hodtøk som arbeidsmoral, samviske og integritet. Det er gjøre tingene ordentlig og ikke løypa her gæren i lekster. Så at jeg gravuere fer, må feren være tikkun blod. Minnes til at her fyrleigar som de grava nomedigun, eia tikker. Etter fyrleigar som fyrjar, Europa og alle heimeren hever tørva. Så tikker eia nu nega nytt, nega som er virusmykje, bare tja tikkun sjolvun og fyrjonner. Og tikker hava tikkje et stort fet og i måte til fralsen som griske heimspegingene nok mente vi. Så til senast skolares minnes til å male atlanstålen, og takk for tikra tog og fråskapasetri fyrja. Ja, takk for det, Magna. Og vi er nå kommet til et ombå for en av dem som får prekk ved det, et ombå for det lesende, som nå ikke er lesende langer, for å holde en røve for dere. Og det er Jorunn Maria Lamhauke Dalbø, som
i det for prekv som master i helsevisendom. Gjør så vel. Gå og vidt ødel. Til han heier å slippe hva til hentan dagen, sammen vi ødelen tikkon og ødelen okkon. Eisner han heier å slippe halta hesa røvene vekna til lesant. Ta jeg skulle skrive hesa røvene, ta hoksa jeg hvordan man overhøver helter enn røvo vekna sånnek lesante, vi sånnekkon i muskleikon. Vi kommer i muskon delton, og matriklon. Vi tar lise imisk fagøkje og gjenkje til imiskar protøkker. Men i det har vi ødlom føron til Felix, tann fram i kjaraten, vi kommet av mål. En kapittel kommet at enda, og vi får ødlprekve og i håndene i det. Jeg kallet den fram i kjarat, til vi vet eisne at det ikke ødlom ondt å få henta møveleikene. Og i som London setter politiske eller samfunnslige verileggen mørk for utbygging. Og vi nøyest heller ikke at hitja alt og lengt borster, tykker ankron okkara kunne det være fortjelliger eller ærer luftstøver som gjør leiene til prekv nekv troplere. Så det er min noen også at utbygging ikke er nekka selvsagt, men nekka som hever størst vire. Og prekve som vi får i håndene sier dere ikke alt om leiene her. Det viser ikke alle at løtene tar vi Ivavost og vår mål, og korten helt og fram. Så som hun har lestertøyen gjennom just som hun skal, og andre har opplevd motgångt som andre møvlige omkantøy har sett. Og at for nekvån av dem og prekvån som vi har handlet i det er standeisende folk som har stål åkne leiene. Undervisere, lestervelere, floksvelere, familie, viner og ånder som har vært vi åkken tar vi i vavost, og som gleddest vi åkken tar det etneist. Og i løyver mer at trykva er flere tikkere sitter her sammen vi åkken og i det. Og i det får vi prekk til vi tar avrika. Men kanskje det er en lykka stor anmenning om alt det som vi er førfyre at avrika framiver. Utbygging snur seg ikke bare om arbeidsplass og starvsheite. Hun snur seg eisen om å lære at hugsa kritisk, sette spurningar og skilja en mer sammansettan heim. Og i det hittar vi ikke bare atra det som etnaest, vi hittar eisen fram imot øtlentøy som ligger for framman. I halvtid eisen er opplagt at ria fram at det ofte vil ta som teg som flyter av landen. Men i det halte jeg vi kunne godt stekka av og gledast om okkon som velger å være, og okkon som finner leiene her. Hvert år er det eisende folk som velger førjer, ikke bare etter okkon. Vi har valgt å lese her, valgt å lette at vitan okkara her, som i stora mån bytter av særstykke føreske vidskiftene, og kanskje eisne til økje som enn boje etter nødgjere vitan. Og i det fevner henta løtan eisne ut om landåttene, til her sitter lesande ur imensko London som har funnet ved til førja og funnet ved til setre. Det gjør okken rygare, ikke bare faklige, men eisne menneskelige. Til vitanen vil størst ta hun møte flere sjånarhåttmål. Jeg kommer huksa etter av innleiselvikene for 2 måneder siden. Det var helt nær flotte røver om okkar universitet. Det er eneste universitetet i Førjon, og en tata eneste føreska universitetet i Heimenon. Okkar eneste universitet i Førjon og eneste føreska universitet i Heimenon man kan si relativt lite. Frastøyen mellom lesende og undervisere og leslo ikke stor. Her det folk ikke bare nøvn og en lista. Her kunne undervisere stekka til gongene og spyrja og lette ui hvordan det gongst. Her har vi møvleik av å hørt, av å via mynda okkar utbyggvingar og okkar lestrar omkvarve. Mittlen anna utja gongene, etla ut i gav møvleikan av å virkjen og studenta politisk arbeid.
Gå lestrar år vil ikke bare skapt i undervisningerhølen. De vil skapt i fellesskapen, og i kjærken, og i teimon folken, som letja orske ui a gjøre det bedre til øren. Så takler rådere lesende, og alt de som jeg var lagt ui, og orske ui a skapa et godt lestrar ungkvarve. Ongen kjenner tørven til at de må lesende bedre enn til lesende, sjálve. Og så kan jeg ikke være ved å nevne hvor så spennende det er for kommende atterlige lesende å få glede av noen felagsbygninger og noen campus ta til å være klart. Men fremtiden blir ikke bygd ved å spære seg til minne og minne. Hun blir bygd ved å tåre å satse. Vi er styrke til som langt er gråralente for vitan, menning og fremtid i førjen. Og nå standa et la sita vid her. Vi prekk for noen i håndene om en løte, vi lærte om i ryggsekken, og kanskje eisne vi har sindret svøvne til gåer. Men framom alt så standa vi nødjon møvleikon. Vi kunne endelig sette oss nyer og hitja den senteret fra byrjan til enda utan rinka samvisko. Lese en bok som ikke stendrer pensumlistan og krever kjeld og avvisning, etla bare njóta en løte utan å hukse om frester, oppgaver og prodøkker. Og hovas leier okkara for hver som vi etter dagen i det, så her var det krossast her av fråskaparsetsen. Og i vågne er vi takka neka av fellesskapen vi okkon og gjøre. Ikke bare til faglige, men eisne forvittne, der vi har sett spurningar og viljan er gjøre mån. Samfunnet blir ikke bygd av bygningen og skipanen ensamøtlen. Det blir bygd av folket som vilja neka. Jeg begynner ved å si at en kapittel er kommet til enda, men der inne det markerer eisene en av byrjan. Så her kommer vi. Det er ikke vel imot jokken. Det er ikke vel imot okkara vitan, okkara husgåten og okkara vilja å gjøre mån. Vi lærer det ikke ordentlig for vi standa ut i verilige arbeidene. Så her vi tål vi okkon, og lurste samstundes etter okkon. Så vi tar bruk for tikkon, men i halte eisne følger har bruk for okkon. Vi er ikke bare komna mål i det. Vi er eisne ved imot det neste. Og vi skulle minnes å njóta løtene og veien fram. Hjertelig til lukk og alt sammen, og takk for. Ja, stor takk for Jorun, nå kvarer du, men kommer nok ut atter, jeg får prekve. Nu har vi så, takk for det. Nu har vi så en tållegger framførsle, og det er Edenborg Polstøtter. Gjør så vel. Hej. Jag är så häpen att släppa spela för dykon och hjärtligt att lucka. Detta första läge kallas Blue. Slåtte og Varnes bergmål Duga ui akronon Som tar klettur Prestur bergje Alt ui leisar luft Allt som du gav Livur i mig Streymar som liv
Kvöldlyse breier klekten Oi drevur tui urstad En øyre songur ur tætten og dimme Ein så tu men kan kvær Alt som du gav livur i meg Streymar som livande blod Blonde og det som du det som du Tusen takk. Vi nåtten gilt og en glær kulde titrar såande streymar jögnon med av skjelvande fløton av vind barton vattnet vart tu og I leie tu tjøv I vene Blott I møte kviton Frosta kalden skjere det nu Moin blåstyrte øyte rivnar Og skipet et hjerte har sløyt og neve Vart tu Og I kasta jeg ditt atjer tja meg
tusen takk for det. Og en annen for hjertelig lykke. Stora takk for det. Og nu har vi så senaste røven og æren vi får handa prekkene. Og til vi så happen at vi da finner bare lærkene, landstørsmannen i Mentamalen, at bære fram røven. Kjørsva. Har du med? To gakt her fram vi ånne, ta bakka græs i longest, og eirer fjærar turrur, og ta åra sin trongest. Og feni vi sett, som himmelrydges fløta. Ta det som at luivet tutt, var best og en lyde løta. Gå tid. At det var jo året av Christian Matras. Og hvor i byrje hessa røvene vi taimon. Ta i kort sår nå i morgen. Så kunde jeg ikke lette være vi at jeg husker om hese løtene og om prøvhandlene som jeg har vært vidt til i hese døven. Og jeg kom køyrende sår etter fram vi Sevjemiklum, græse, myrska grønum, blanda vi søljegjil. Så kom jeg hugsa om hese reglene som Christian Matras sier. Ta det som at livet ut var best en lyde løte. Han huløyr ta i han som smadronger og som unger. Jack fram i ånde. Og til just 20 år siden at jeg satt som tid i det og fikk pregg som folkskolalærere fra Färja lærerskola. Og jeg vet ikke, man pleier å si at tøyen flyr da man har det stått litt. Og en sier, hvordan ble det så kjøtt så sånt? Tøyen fløyende sted, og kanskje kjenne til det til nå, at det er ikke så kjøtt fra til Tiberia, til noe stand av prekenen, og er kanskje øyelig glede for at det er livet. Men merfall og lod ta fikk brekve at siden noen år ta så Jørgen Maria gjør det nå som ombud for til lesende. Og ta senk ta første ørende ur en salme som lærte i første flotje utan at lære. Og det husker også noe veldig det. Bæge, det var tok som vekkere, men også i iverført om tøtninger. Nu skuiner solen bjärsta og gidler fjall og lui. Hon lugar blomur nær av foldum vaksa. Nu gleas baldurs brøyen og smæran så frui og foglar ur røyrunum nu flaksa. Men god tid. Ja. God tid. Så kom den store dæveren. Silver i pussa. Først i bonen, og han tidsen fram. Klattningren og har i sida som det skulle. For 20 år så igjen hei jeg sindemor har.
Så det er ikke langt å sette det i det. Men det er ikke om etter jeg får inn og forut. Og til at dæverne det er sånn en hatjer dæver, for tikkene som er det teka i møte prekve, og for tikkene avværende som er kommet at samgledes vid tikkene. Og jeg har flere for nær langt nå sagt at jeg får et prekv, og at jeg fikk et prekv. Men kanskje at få ikke helt til rette året. Hette er nemlig ikke nækka som tid bare få. Hette er nækka tid av oppe på borgjøkken, medvurst arbeid, avhaltende og arbeidshemme. Hette pregg vir urslydig av ødlund tøymenen som tid har lagt ui utbyggvinsjene. Og tøy kunne tid i det vi røtten, eller av røtten, være æren av tøy tid har nått. Jeg vet at tøyen av setren hever kraften jeg av tikkene, ikke minst tøy flere tikkere av arbeid vi søgene av en fulltida lestere. Og en kanning hever vist at lesende av setren og i mial arbeider 18 timer vikene vi søgene av lestere. Og til nekv, og til syrene søve om arbeid og utne. Nu var Sokrates uppe av Vente og Johanne, og så også jeg skal bare takke Platon. Ikke stå i at jeg skal gjøre meg så det klokken på han til nekvar høyler som har rundt her, og jeg har ikke så øyelig vel utviklet han til det kjent til det. Men han har et lyknelse som av forskeren kan tøyes til holo-lyknelse, The Allegory of the Cave. Og her umyndar han seg tror folk som sitter bunten inni en hålo og har vært her alla sine tilvære. En eldstaver er 18-4, men annars stæra hesser personene bare inn og i en vegg. Og det eneste som tar sutja bare skuggar av omkring som gonger 18-4. Og så synes jeg bare skuggar og halda at hekte er verløst. Men en dag slipper øyne av tøymon, leiser og kommer ut i dagsljóset. Og først blender ljøset, men så skiler hesten vidkommende at verløst er nek større og røykere enn skuggene inne i hålene. Da han venter atter til hålene, for jeg sier hinnom fra tøy, som han vil se, så trykker han ikke. Og jeg skal ikke legge Platon alt og jeg går i munnen, men jeg husker at en tenksjon kan skrive være, å vise at det er at lære, utbygging, det som en fer, ur myskre inn i ljøs. Og kanskje det også en god mynd av tikkere fer. Så de började av lesteren hadde det av for fransjen, men ikke vidane som kunne kasta ljøs i det her, og langslen etter videre møyre, og kjenne bedre, før de kan inn, og det som tid nå er å bliven, og det som tid har valgt. Og vi kunne si at det har flottet lengt frem av løy, ut ur faglig og myskre som man kan si er i hålene, til at omkvar vi her tan vidan som tid nu har åknat ikon, gjer at de sutja høymen ui enn ørenljøs. Fra bæst at hava ahoan ui kjottene, så har de flott ikon så leis av kjottene i våren full, av vidan, røntun, mentun, forløygon, omframt ahoan. Nå er det opp til tikkene for det samfunnet at bruke hese, så at de kunne være vi til at flytta mørsk, til at skapa nødja løsner og menna okkar samfunnet. Vi utbyggvinsene kunne de så være vi til å bygge land. Til bare en gava og en oppgave. Men vi da jo ikke glemme at det sin møveløgjen er ikke selvsagt. Det er millioner av mennesker som ikke har ergang til denne utbygging som tidlig det har låt.
Som lesande hava tid i flere år løyde etter vidan, sett spurningar og avbjeva tog som tøktest sjølvsagt. Og det teka dit enda et fet ut ur hålene, ikke tog tid nu kjenne alt sværene, men tog det da finnes anpå at løyde etter sværene. Som landstyrsmære mentamalen feknis det iver at fråskapet 30 år hever utskriva iver 200 pregg. Middeltikken som var pregg de som for at starvas innan holso, de som for at menna tøkne, de som for at skapa karmar om okra samfella, de som bæra mal, mentan og søv og vujere, og de som for at undervisa og menna koma til atterlig. Alt hese økje tydningarmiddel, og ikke stendur onsamalt. Samfellet er bygd, ta imskje faglige forleggar, arbeide saman og stola hver i nøron. Vi det fargen det kanskje en lydel tjau, men jeg hadde vi kunne si at vi det et størst og størst folk. Tog kunne vi også være æren av at vi har et frådskapasjetur, vi som er avbjørende, forvittneslige og mennende utbyggingen. Tog en uiløva og utbygging alltid en uiløva og okkara samfella. Gå til død, etter nek var vi lestre og gransking, videre tid nek møyre enn ta til byrja og ta vevnig og kusir. Edla må vi føre. Snakk om noe ting. Men jeg halte at den største gavan som utbyggingen hever givet deg ned, at det var lært å sette spurningar og å sette ivast. Det er kanskje just her den sanna vidanen byrjar. Vi framvisar at undrast, setta spurningar og løyde etter nudjon sværun mennast vid, bei som fagvalk, og ikke minst som menneskjo. Høyas vid kanskje omgang til å komme av mål ved at spurningen det just det som gjør læringene så virusmikla. Tøy, løyve kjolt en lærdammer. Og så langt vi leva vi under utbygging. Vi skal søvne feggar affær til henne bro. Kunne vi kanskje si at sjálvferien en mynd av løyvnen. Anki var alt affærer ver av sted. Men vi kvarjon stige, kvarjar i avbjøring og kvarjon mistakje veksa vid. Såleis hever òsne tikkare utbygging være, en fer som hever mentikon, brostikon og fyrøgatikon til te som ligger fyrir framman. Hetta pregg vi ikke enden av feriene, til byrjanen til den neste tøynen, til byrjanen til framtøyna. Og han sier, framtøynen kommer av seg sjølvare, og vi kunne hitje inn i framtøyna vi vevnen, og vi er veldig spent. Og vi kunne også hitje inn i framtøyna vi med en av oss en skepsis, hos jeg kanskje mer enn nekrantøy. Tar vi ta som hese ferierna som løy vi og en lustlærdom, så kom jeg var kjørtlig, jeg kom også som kjenner ditt Hannah Montana. Nu er det Miley Cyrus, men hon synger i en sanje til var ute til større filmen, det enda av Hannah Montana tøyene, at hon synger en sang som heter The Climb. Og hon sier, ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side, it's the climb. Sier hun så. Ta ferien, ta at klyva og klintra. Og det fikk meg også hukse om det som akkurat kjendas og medtelja fralega skald. Karsten Høydal sier til velkjente østkinsene Batna, Berge og Blomene, så sier han klyver to og klintras to, atlar løyer finner, opp og nyer inn og ut, større fang til vinner. Kanska nøgt av blåmon ta fast og saman streva,
nekvar ferer fakrare enn nekar kan der djeva. Jeg husker ikke tøyna som vi nå i, og som en større avbjørning for alle utviklingsskipene, og for alle mannatene, for halvdige, til en tøyna vi vidlyg. Her vid få sværene utan at klintra, utan det kleim, utan at færre gjøk noen til som halde vært her som gledes for å lære, da jeg var lærerskolen. Det tilgången til prosessen at være spenter, at være frustreret, at bli glad, at mislukkast, at etnast. Jeg bensje for at vi hoppa forbi alt dette i det. Vi går skjer og er mån. Og til vant mye løy. Men vi vevner det beste. Gå tid. Nå får jeg få meg vatten. Til ferien og kursen vi som ferien vi ute i arbeidslivet, som at lese vi og andre kanskje ute i heim. Sikkert vi kommer etter. Men uansett hver løytid velja, her vi tar i hoa at her som første her, øysene for å bedre ting vi forvittne, arbeidsfremme og dyrve å spyrja. Tøy som vi fekker av fer, som til Hanna Montana, som til Karsten Høytel, som til Åken Øtlund. Så det ikke bare målet, men selvferien som formar menneska. Og som plater om ikke åken også, så ender ferien underholdende omgantøy. Hver ferie vi lærer nekka nøyt, så gjør vi det hjemme inn og nødgjøn ljøse. Jeg vågnet høy at vi tverre bedre hekta ljøse, og hesa vita om vi gjør det, til tikkere arbeidsplass, til tikkere familier, og til akkurat samfunnet. Så jeg får innskje at jeg kan gjøre at lukke vi prøver noen, og gaua etno av løgene frametter, og så skal jeg enda vi har sånn ørnt noen, som en halsantlikkere, her og i Søymna Skjære, sier i sørste versen om, og nå skuiner selv om hjertet, at takk for at du hever, min kære gode god, mer give evne, til tøyt verskat skoa, fylg mer og ver tu tja mer, ta en og færre ut, nu saulen, ui fjall og lui, man roa. Hjärsta det till luft. Ja, stora takk for baror. Og jeg må lykke si til kjølsomt at vi eisen her var en landslagsmann som kan synge for jokken. Og jeg fikk virkelig en mynd av da jeg begynte i første flott i kommunskolen i havn. Det var nærmere det første vi lærte. Det var synge morgensang og solmar. Så det er rakt i akkurat en nerva, og det gjør jeg sikkert som jeg kunne. Så takk for det. Vi er nå kommet til at alt snur seg om, og det jo prekkhandene selv, og lykke synder av det praktiske. Vi får ta til opp i balkon, og til det finnes ikke hvordan det skulle genge, men de kommer inn her, hentet inn her, og så stander vi 2 her, vi en
som ombord daltene, som handler prekve, og så sjølver. Og da de nå kom inn, så da de her finner prekve, så gikk ut og stilte de i fjenden her. For nok så lengt om man, onker balker er nok så store, det kunne kanskje gi dem til onker sin til smarre. Og jeg får be deg om tykker som sitter her, ikke klappa for den balken i liver. Annars, nå vi sinter sjanka i skrånene, for det går røver. Så jeg får be deg om at boja til I si til, og nå klapper vi, og så klapper vi et ordentlig. Skjønner du? Yes, godt. Og jeg har finnet Ranve her at lese nøvn og svart opp. Og vi får börja vi førjemålstaltene, og til Sækars Hansen, som at det kanner, som får hanta kjalt prekve, og prekven her, og Ranva, hun får at lese uppbyggingar navnet opp, og navnet at anlesant. Så jeg har tøy til at halsa. Så jeg får be tikkene som her, og som har finnet prek, og førjemålstaltene om at komme ned her. Ja, vi börjar vid bachelor i listelion arbeid. Jone Nølse Fischer. Vi har master i førskon, Julia Fonsdal Højgaard. Omfram teibeie har vi hese i Eisenlodgebrekk av førjemålsdeltene seneste året. Bachelor i førskon, Rebecca Heienstøtter Hansen. Master i førskon, Ebba Malena Debus Thomsen, Maria Finnbådøtter Erke, og Tjanam i førskon, Bergtora Pettersson. Og så klapper vi. Takk for det. Så det Notterhusen til Dalten, og det Peter Freer, som dekaner av Notterhusen for å hanta prekve. Og jeg får be alle de som har steg prekk og Notterhusen til Dalten om at de kommer opp her. Vi börjar vid Kateverskfreie, Geir Thomasson. Nå, her kommer det. Det ikke galt rett, finnes det. Ok. Heien Torstun. Hei, hei. Jakob Marstensson Olsen. Johannes Jørmund Østere. Magnus Theodor Gård Hansen. Teitur Jakobsen. Så det bachelor og i Møyla Løvsvisendom, Maria Jakoba Hammer Abrahamsen. Omfram til hese, her var fylgjande eisende steg prekk av fråskapersesjonen seneste året. Bachelor i Kateverskfreie, Dan Poulsen, Hans David Etnogar, John Ellingsgaard Dam, Peter Olsen og Teitur Bensen. Diplomutbygging i Kateverskfreie, Jakob Peter Simonsen. Bachelor i Løgfrøye, Hjørdis Atladøtter Jensen. Bachelor i Møyla Løvsvisendom, Siri Brattaberg Evansdøtter. Bachelor i Maskinfrøye, Josef Magne Heinesen. Bachelor i Verskfrøye, Sverre Sandberg Nilsen. Og Tjanam i Støttfrøye, Kenneth Poulsen. Og så klapper vi. Takk for det. Takk for det. Og så er vi kommet til søve- og samfunnsdaltene, og til Heini Skårene, hver dekaner, som får hanta prekvene. Og vi får begynne vi time som har steg bachelorprekv av søve- og samfunnsdaltene om at komme opp her.
Vi börjar vid bachelor i sövo. Sara Hammer Elgol. För bachelor i politik och omsidning, Paul Kjerstan Matras. Så det bachelor i samfunnsvisendom, Goodwin Sander. Julia Tarankon Clemensen. Paula Mikkelsen. Tina Dalabrygg. Så det bachelor i stjärtmannafröja, Herre Wang Danielsen. Så det bachelor i boskaparfröja och visstidsfröja, Helge Mikkelsen. Karl Herre Højgaard Brodersen. Olavur Johannesson Elter. Rune Hammersheim Olsen. Sveinur Morstensson Nolse. Så blir det bachelor i løgfrøye. Anna Reinert Mohr. Eir Randrup. Elsebeth Jakobsen. Hjørdis Maria Abrikvaship. Jakob Andersson Henriksen. Jakob Jørgensen. Jekvan Andreas Scheel Nolse. Karen Ketbech Gudsen. Lilian Jespersen. Maria Ingun Reinstind. Markus Egebjerg Jakobsen. Miriam Torløstøtter Jakobsen. Åta Kjarstanstøtter Strøm. Olivia Benjardøk Tausen. Rekul Beinerstøtter Gardar. Ranva Eijonstøtter. Og Runa Jekvanstøtter Hansen. Fram til seg har Elmar Froe Petersen, steg bachelorpreg i Søvo, Var Kristiansen, steg bachelorpreg i Samfunnsvisdom, og Kristina Jarnostøtter Kasberg, bachelor i Løgfrøya. Og så klappa. Det må størst. Takk for det.
Ja, så vi kommet til alt de som har steg i masterpreg av søv- og samfunnsdeltene, og for å be til å komme opp her. Masterpreg. Vi börjar med master Lashley Shipan, så hvis det är några som är härifrån så är det här. Bara så rätt för Janne och Glonta. Gott. Tack. Ann Hansen. Ja, Luca. Anfinur Heinsen. Så det embedesprek i lov. Eibjørst skulv midjo. Massa Karlsberg. Ole av Grindafløte. Sidea Bjarnadøtter Nølse. Sigurbjørg Fruja Nilsen. Torun Hansen. Torun Jonstøtter Kruse. Så det master i Søvo, Roe Johansen. Så det master i samfunnsvisendom og stjøpmannfrøye, Amanda Elisabeth Geraløy. Benjamin Hense Knudsen. Emil Lisberg Jakobsen. Etna Eivindardøtter Danielsen. Hattlor Mår Sverrason. Hansa Hansen. Heine Johansen. Herbjørg Heradøtter Jøgledal. Mikaela Unsa Kolsløy. Wilhelm Bergson. Fram til seg har hesesteg brekk i master i Lashley Shipan, Guri Morstensen, Peter Martin Hansen. Og så har vi 4 prester som har tidlig utskøytsoppbygging for Føreskund kyrkjekonlega. Annika Magnussen Gård, Olavur Esterdal, Steintora Erhardsdøtter og Thomas Lykke Kanneberg. Og så klapper vi. Takk for det. Takk for det. Ja, så vi kommet til deltene for helse- og sjukraftabøysende. Og vi får begynne med sjukraftabfrøyngen, så alltid som har finnet preg som sjukraftabfrøynger, gjør så vel. Og også jeg Mai-Britt Skåradal. Hver at jeg kan, skal jeg stoppe at gjøre etter preggene, og hun får eisen at gjøre sjukraftabfrøynger enn nå alt, som vi pleier å gjøre.
Birita Ekholm Reinerst. Ja. Birita Olsen. Estri Jakobsen. Ei Jespersen. Henny Jansgård. Johan Dahl Olsen. Kesia Morsensen. Kirsten Jakobina Abrahamsen. Kristina Jakobsen. Laura Jonsdøtter. Miriam Deborah Justesen. Olva Johannesen. Paulina Ingridarøtter Fugl. Paulina Solmunde. Ragnhild Gårdbo Olsen. Ja, og til ødel. Ødel vårt steder her i dag, og et størst klapp at dere har nødt til sjukkerforeningen. Takk for. Ja, og vi framveis av Dalten for helse- og sjukkerhet og vysende. Nå er det som har finnet masterpreg i helsevysenden, som får jeg be til å komme opp her. Barbara Krosstei. Beinta Danielsdottir. Beinta Fjalså Glenn Davis. Elin Maria Iversen. Elsa Jakobsen. Jorun Maria Lammauge Dalbe. Louise Sescher Amundsen. Marianne Hansen. Paula Kristina Olofsdottir. Solveig Danielsen.
Så får jeg røyne med portugisisk. Viumeli da Silva Amos. Og omframt her som standa her, her var bara Eibjørg Brandstøtter og Louv Ekholm Eisensteg Pregg seneste år. Og vi klapper for dem møtlån. Takk for det. Ja, så vi kommet til nomsvisendadaltene, og vi kommer opp i 3 balkon. Den første balkeren alltid som har steg i preg som folkeskolelærer. Gjør så vel. Og kalpene, vi ikke være tann, dekaner, for handa pregene. Andreas Højgaard. Sølja Fruja Johanstedt. Bjørg Barar Døtter Nølse. Dagny Hammer Matras. Dejan Eleg Bosicevic. Fanhard Antonsson Skåradal. Gittle Samuelsen. Gunn Dania Arnlåsdøtter Sundstein. Hansi Hansdøtter Højgaard. Hjørtes Adalbø Warner. Høgne Massen. Jastrid Asa Hammer Trost. Jorun Danstøtter Kjellnes. Krisbjørg Sundley Brøraberg. Louv Jensen. Maren Torstenstøtter. Rana Johannesen. Ranva Magnadøtter. Ro Johansen. Sara Tora Bandara. Stefan Simon Abrahamsen Løtje. Tori Teitstøtter. Werner Restorff Olsen. Omfram til seg har Barbara Maria Solmunde, Torun Lindenskov Samuelsen, Tori Oddstøtter Hermansen og Barbara Karlsen Steie Barslebrøk som folkeskolelærer seneste år. Og til lukke, og vi klapper. Takk for det.
Ja, så er det tid som har steg i preg som nomsfrøyinger. Nomsfrøyingene, vi heter reise til kom. Agnieszka Rivka. Anna Randi Hansen. Anni Jonstøtter Petersen. Arnfrøyer Olga Arnfrøstøtt. Barba Agadøtter Poulsen. Barbara Jørgenstøtter Jakobsen. Barbara Larsen. Bjørg Marionardøtter Rubiksen. Bjørsk Lamauge. Bjørsk Torstøtter. Bjørn Jakobsen. Ellen Urfugløy. Elsa Rubekstøtter Trøst. Frøyfjå Annika Alvadøtter Justinesen. Gunva Jekvanstøtter Morstensen. Helena Driaberg Jakobsen. Ingun Durga Skalagar. Johan Magnus Danbjørg. Jonas Jonsson Bäck. Jonnild Alujeren. Kirsten Uigare. Christianna Marnerstøtter. Linda Bjørg Dalpe. Louis Gilstone. Mellan Debus Johansen. Malena Solborg Kolbjørnsen Johannesen. Marion Blabjørg Wang. Nils Petersen. Paul Magne Kolbjørnsen Johansen. Randi Solskjær. Ranva Øsserstøtter. Sara Maria Dalskær. Sara Vardes Samtøy. Sigrun Gudmundstøtter Jakobsen. Stine Bangsholt. Sunva Reienstøtter Andreasen. Tora Eliasen. Og Vilbjørg Alertjene. Og så er akkurat plass for Ødlund. Ja. Og at jeg til sånn, jeg var Bjørn Morsasjon Mår, Elsa Julia Jansdøtter og Erla Mirmansdøtter Eisensteg Bachelorbrekk som nomsfrøyng. Og størst lukke og vi klapper. Takk for det.
Ja, så vi kommet til den seneste baltjen av nomshusen til daltene, og til alt hei tid som har tid nomsfølge utbygging av læreren i Minovskolen, Yrkeskolen og Vinneskolen, og til av bachelorstiet. Gjør så vel. David Petersen. Debes Siversen. Jakob Hense Apol. Rekul Nolse Uloba. Reien Kristiansen. Roe Hense Rasmussen. Santi Ulamban. Og Eion Rikshammar hever Eisensteie som nomslig utbygging av læreren av Minovskolen, Yrkeskolen og Vinneskolen. Og til lukke alle sammen. Takk for det. Ja, og vi får enda prekvhandene vi at heira teg som har finnet PhD-prekv av Setjennom. Og jeg får be Magna Mår om å komme opp at dere. Magna Mår leier av PhD-skolen. Vi får ikke handa prekv, de har finnet prekv, men og vi i alt 6 som har finnet prekv av Setjennom det seneste året. 2 av dem i det. Så vi får be til å komme opp først. Helge Winter Olsen og Sandra Saxo Lamhauke. Gjør så vel. Og så skal jeg si at de hinne 4 som eisen har finnet PhD-prek som ikke kunne være der til Elsa fra døtter Helmsdal. Det er Gunhild Helmsdal, Hen Inge Abrahamsen og Trajan Petersson Nånklett. Til lukke til det alle sammen, og vi klapper. Takk for det. Ja, så den hatøyelige formelle parsen av. Vi færder nå at lukke enda vi, Arden vi færder ut. Jeg skal lukke si noen praktiske ting Arden kom her til. Vi får enda vi en fellessange, og så skal lukke si noe at han til. Så vi får sange, og sangen stender av bak så inn i av skronen. Onkel legger 4 veide.
Og jeg får takke til Ødlund for jeg har kommet til prekvandan her i dag. Jeg tar en sindre av arbeid utenfor her, men vi får be til Ødlund som fikk prek om å sidande, så vi skulle ta en fellagsmynd av til Ødlund. Så takk for Samuel, og som sagt, et arbeid utenfor. Takk for.